Dette er totakteren. Den som vel svenskene kaller djungeltrumman. Så den har jeg kjørt opp hit på slep. Når jeg kjøpte den, og kjørte et par turer rundt sjøen, tvettet, og den var jo ganske guffen i lakken, men det er utrolig hvilket vidundermiddel jeg har funnet. Og det er altså husvask, algevask, for den hadde jo da, var jo full med alger, altså med et sandpapir. Og når jeg brukte algetvett, så kom denne fantastiske fargen frem. Og så har jeg polert litt, så tresylindret motor, fortfarande totakt, 840 kubikk, 38 hester. Her kom Saab med bilbelter som standard, første i verden. Og Karlsson på taket vant Monte Carlo